Og en for velkommen, og velkommen til de som får sorteret til her settene. Vi får nå få Raimond Nian, og han får fortelle, han kan presentere seg selv, hva han gjør daglig, og hva han er her. Annars blir det bare å øle vel vi. Så som sagt, jeg kunne sitte spurninger etter nå. Ja. Takk for det, og dårlig å sitte sånn ekv. Evne i kveld som du at vite fastetøkka, og jeg halde vid letja bare bort i veie. Det så er sånn at cirka 4 kvart bad og i heimen ånd verer abortera. Verer abortera etla drype. Og tog det her et øyla alvorlig evne, og et evne som det er øyla positivt og godt halde at det vil tidsi opp. Her er så statistikken i følger til søgna som nøyjan årene, til suttje her år for år, og akkurat året da vi holdt opp med det trus, men det suttje 3 årene heter så vi er nekka lakre, mittelen 3 og 4 og 3. Så man kan si at det er gongen er positiv, men det er stadigvæk 3 og 4 og fornekv. Og i mye av det suttje nøyjan årene er det så 44, sammenlagt er det 833 bøten. Jeg kommer selv fra en mye som er bygd i Färjön, Larvik, og i Larvik hadde det bygd for omløy 800 folk. Så søgnes nøyden årene, er fastedøkene i Färjön, til som svære til cirka Larviks bygd. Hittar jeg så etter aldri noen, så sier vi til at kanskje onker helt er fastedøkene til særlig noe som kommer ut for jenter ganske under 15, eller koner i 45, men det er altså ikke tilfellet. Fleste fastedøkene er frem der vi kvinnerne i mye aldre, til suttje tølen er bort, kanskje mittelen 20 og 35 eller 20 og 40 er der fleste fastedøkene er frem der. Den store spørningen, det hva snakker vi om her bort? Det her av faster, det en menneske, eller det her av fattigklumper, eller akkurat annet enn en menneske? Hvis det ikke er en menneske, så må man for definere hva det så. Det så en fattigklumper, eller det en spinnevev, eller hva dette hvis det ikke er en menneske? Og i min det menneske, så måtte alt ikke innfri versta. Vi alle med å drape. Vi en ta med å drape, ta talene om mordere, pedofiler og annet. Sjølvan skulle ikke drepes. Ta en godt for fangsel, sjølvan skulle ikke drepes. Sjølvor Breivik, heller ikke drepes. Fangselgjerne, ikke drepes. Vi med å drepe. Og tog en kjøffelse, at taler vi om en menneske, ja, men så øyer vi vel ødelig være samt om at sjølvande skal ta luftla og skyldige badene ikke drepes. Taler vi ikke om en menneske, men taler vi om et fattigklump, ja, men så sjølvande skulle vi ha lov til å fjerne det. Jeg får spørre noen etter om jeg klipper meg neklene, eller om jeg gjør noe annet, fjerner noe annet om min kropp, som er min kropper. Og tog den store spørningen, det en menneske, eller det ikke en menneske? Og det her som jeg røyner kommer nå, og jeg lever det nå, jeg lever kvalt nå. Først av dem som nå, det alle cellene til mammene ånds. Det har det samme DNA. Alla cellene til baden øysne ånds. Det har øysne det samme DNA. Men cellene til mammene og cellene til baden har ikke det samme DNA. Altså baden finner ikke et annet DNA enn mamman har. Det har tøyer på at vi tar seg om en nødvendig person, en nødvendig individ, som ikke mamman, men som badene og en nødvendig person. Blodtypen kan også godt være imest. Badene kan godt ha en av blodtypen, og mamman og en av blodtyp. Det tror også på at det en nødvendig person. Så en person kan ikke ha 2 blodtyper. Jeg har ikke 2 blodtyper. Jeg har en av blodtyp. Hvis badene og mammene har en av blodtyper, det er ikke mammaen og 2 stunden har 2 blodtyper. Så tog det på at vi tar som 2 mennesker, og ikke 8 mennesker ved 2 blodtyp. Helten av togene, så kine ikke en gang det samme. Helten av togene
det konefolk som ber en mannfolk, eller en dronk. Og det tyder øysene på at vi tar seg om tvei imisk individ, og ikke ett individ eller en klump som pastor i mammene utan å være sitt egna individ. Jeg også faktisk heldig at fosterdøkker ikke først og fremst en spurninger med den tryggvande og ikke tryggvande. Tog at, som sagt i Johanne, foster en menneske, ja, men så måtte vi alt gidje inn for en marsmannaløf. Og foster ikke en menneske, ja, men hva det trobløy? Så sjående kunne vi fjerne det kanskje. Og tog det større spurningen, det menneske eller ikke, og tog det ikke være en barde i midten, at alt det tryggvande fanatisk, fire døy, men alt det mye tryggvande, de hukser, men sjående kunne vi fjerne det. Tog jeg vil snakke om mannaløf, og de som ikke er tryggvande, ganger så sannlig øysene inn for å være mannaløf. Så tog jeg undra det med, og i fargen, og det var setter opp en sånn spurninger, anså at det er tryggvande, men de ikke tryggvande. Men Bibelen sier øysene noen ting om dette, og tog jeg at jeg kommer noen av de tingene som Bibelen sier, men jeg er ikke grunn av mine nye så bære og det som Bibelen sier. Tog laknavvisenden sier øysene nækka, og laknavvisenden og stedet bare sier det samme som Bibelen. Yes. Men som sagt, så at det er ferien av Bibelen og øysene, og at det begynner vi i Jeremia. Her stender jeg å lese, og hvor en mynda til Mauerløve, kjente jeg til. Og av en det komst av Mauerfenche, halka jeg til. Til det var profet Tjauana, har vi sett det. Så Gud sier at han kjente han, og han mynda i Mauerløve, og han halka hans profet, og han kom ut av Mauerfenche. Vi leser det neste bibelverset. Og Jesaja 24 stender, «Djeve meg mljø til åtjakjøkjar, løya med til fjærlagte tjauer. Alt fra mauer løyve hever Herren kattla meg, nevnt med navnet avor enn jeg var født.» Så fra det Salman, 130, at «To hev nøyre munne gjørst, hever med våve i mauer løyve. Et her lovet til å underfått han hoppte var skaptor, underfått versten gjero, og Salomon fullvel til vøyt. Og så at jeg ferien i Lukas, til at jeg stekker lysen omkring vi. Her ta og Arden Jesus er føtter, ta møtes Maria og Elisabeth. Maria er på veien ved Jesus, og Elisabeth er på veien ved Hannes Støybern. Så leser vi. Men i hesen døvun får Maria av sted og færa i skundeslia til fjallabygdnar til en bygd i Judeo. Og hun kom inn ved hus til Zakarias og holdt seg Elisabeth. Og den bær så også at uitui at Elisabeth hørte holdt Maria ta spalte boreren og i mauerløv i henne. Altså, Maria møter Elisabeth. Jesus på tar en tushpunkt, kan skal være, jeg vet ikke, det sluttet måneder i bøtjennom, og Johannes på tar en tushpunkt, kan skal være 6 måneder i bøtjennom. Men tar bare 2 foster på tar en tushpunkt, tar bare 2 i bøtjennom. Ta og Elisabeth møter Maria, så får Johannes Støyberen å spela i bøtjennom. Tog at han møter Jesus, frelsar heimsens. Og så spør jeg spørning. Det her mennesker, at det her føttklumpar? Hvordan kan en føttklumpar spela i bøtjennom til jeg møter en øren føttklump? Og i min nærvær det her enda døme om at det her mennesker vi snakker om. Johannes Støyberen var langt til, tog kunne han spela. Og Jesus var langt til, og tog var det at Johannes Støyberen fekknægest og for å spela ta Elisabeth møtte Maria, ta Johannes møtte Jesus. Så færer vi bort fra Bibelen og hytter etter ørende argument om. Først denne mynd. Det her så at baden tar det 6 viker i Mauerløve. Vi kunne prøve å hytte etter det om vi kjenner nækka attor av mennesketrekken, hattene,
hånden, så vi är. Jag hade vid allt att sucha att det här är en människa. Vi får vad göra. Här är det 8 veckor. Här är det så ett brott av petty av bullet en tag 9 veckor. 11 veckor till sucha att bipparna ordla kommer i 11 veckor. Vet jag några ting som hänt att är en 12 veckor så kan barnet känna på inno. Det så snar att i omkron London är det så människoslig att det nu mellar till att det barnet vill dripen så det rätt att göra dem en pojnestudlande medicin. Så snar att uitoj att det var krascht att det inte känna på inno. Det vill säga att det var malt till ett skor av annor mellar till att fostre fär på inom medicin är en taverer teach. Så östen tej som är 4 fosterdöko vi känna att barnet känner på inno. Och tog är det mellar till att göra det på inom medicin. Det kan öppna och lucka är och händer långt i 19 vik. Näcklarna börjar växa barnen långt och i 19 vik. Fingrarna börjar formast. Barnet pissar och i 11 vik. Barnet kan ha andligt uttryck och smil. Och lacknarna kan långt nu är en 12 vik och ha avbändning om kachin talar om. Hvis du så hittar till lauen och det är så långt någon så är lauen öde imiskar. Orlandet som är det strängaste är Berslöv för att bjärka löve hvis mamman löve till mamman är vanta. Frakland, Spanien, Tyskland 12 veckor. Italien 13 veckor. Australien imist. England 24. USA 26. Danmark frukt till 12 och så ska det ha löft. Och i färgen är det 16. Men det ska man ha löv från lackna och särlackna. Och i England och USA är det börjat snacka om att 24 och 26 är för högt. Så att de har dömer på böten som har överlevat yngre än det. Jag kommer att dömer på 17 tal. Det är att de har dömer på böten som överlevar under 26 vik. Och samståndes främmande fastdökar i 26 vik. Så nu börjar jag diskutera om det kanske skulle bröta till dömes 22 eller ett annat. Men det snackar om att lacka det. Men så är det en spårning som jag har sett. Vissa lacknavösenden är sant för dem att det här inte är en människa, men det här är också annat än en människa. Och i en av som vikethälle skiftar det från att vara inte människa till att vara människa. Hur är det inte lycka till långt? Hvis lacknavösenden säger att du 12 veckor ta det inte långt fastklumpor ta blöda människa. Hur är det så 13 i Italien? 16 i Färjön och 26 i USA. Hur är det imest från land till land? I Australien är det enda imest från stat till stat. Vissa lacknavösenden är samförd om när skifte från inte människa till människa händer. Och är skifte så ut det kommer ut eller ta det folk inte ja men kvar så vi en bad så var fått förtulja blev det inte människa för det ganska tvärviger att när det fött visst det fött väg förtulja eller när ett helan om en människa när ett helan om rätten jag kommer lära något där bötterna kunde också gott hålla för öronen drömma följa nämnde Johanne. Här är det yngsta barnet som var dom. Hon har fött i 21 vecka och 6 dagar, alltså åren 22 vecka. Och här är åren, här på är det, och i bägge England, USA och Wales, löft att det kan få så dök. Och i 22 vecka. Amelia Taylor, vi är 203 gram. Hon var 24 centimeter lång. Han blev född. Vi såg bullet även ner. Hon blev välskapt.
Och här så jag så både att hon tar hon blev en elitcenter störst. Och ett annat konkret döme. Trish Witzer, hon var vid baden. Och i en kanning i 18. vecka fann det av att talan var man gent. De fann av att baden var sjuk, att jenten var sjuk, och hon kom ner när gänka. Och de fick bjöa att jag fasta dök. Det tog inte av. Och så valde de ta, och i 18. vecka att ge baden någon navn. Det tog grund av det ikke tog av at jeg fast dere, var tog jeg selv om jenten ikke kommer genka, som er stadig en menneske. Og for det at man hjelper seg til ikke at jeg av fast dere, så gav de fastrene navn, og langt å ta, og i 18. vika fikk fastre navn Sara Marie. De fikk så bjør en nødt operasjon, som det ikke alle visste om for Rikka, men den operasjonen kunne de ha vist her at jenten kommer genka. De tog av operasjonene, operationen blev fram till 21. vecka och här så är bojlet från operationen. Så i 21. vecka ser armeren och en foster för och häsa fostern och häsa jenten Sara Marie så såna här ut. Och han tog faktiskt han lacknen säger att barnet faktiskt klämma eller så. Det flotte fingren och klämma om fingren sån. Och så är det spårningen. Tås av de människor här, eller tås av de något annat än en människa. Jag så tror vi definierar vad det annat ska vara. Och tog du i Orlanda säga vad annat det skulle vara. Och i många vi är samförd om att det är människa. Men tås av de människa, eller tås av de något annat än en människa. En professor i Harvard universitet, och det mest anerkända universitetet i världen, undervisar i medicinska personer, Ubegen professor, hon säger, det är visendaliga rätt att säga att löve känner människa börjar vid cheating. Och vi trycker färdigt ut att spyrja lakna visenterna, professorer och så vidare. Så det är inte nekver som säger att talan inte är en människa. Självt löjaren, öjaren är det största fosterkliniken i Amerika. Här är en rättarkälle sagt under en rättarmåle att självande är talan och människor. Men vi väljer att skilja oss av dig. Ja, vi sitter det. Det säger han nog inte. Annor tackar avgörande. Hvis vi prøver hitje etter nøkere av dem svørst og tenke noen, rævelig og tenke noen, opp og tjøkken og søvende, så avgjør du kvitt mennesker, svørste mennesker, de var ikke ordentlige mennesker. De var ikke fulltgilde mennesker. De var minne klok, minne verdt. De var slaver. De hadde ikke rettender. De var svørst. Men hva er det som avgjør det? Det var det kvitt. Men avgjør det er kvinner ikke skulle ha retten. Der skulle ikke stemme. Der skulle ikke øye gjøre. Der skulle ikke hetter. Der skulle ikke hetter. Men hva var det som avgjør det er kvinner ikke skulle ha retten og kvinner ikke var fullt verdt der? Det var mennene. Den siste avgjør det at livet til jøten var meningsløst. Det var ikke fulltgilde mennesker. Tar kan man godt drepa. Tar var bare jøder. Hva da sier det? Det var ikke jøder. Det var nazister. Og nå gjør vi nekka det samme. Nå avgjør vi store mennesker at lydel mennesker, de kan man godt drepa hvis det gjør livet til åkken store latter. Lydel mennesker, de er ikke verlige mennesker. Lydel mennesker, de kunne vi godt skilja oss av vi drepa hvis det gjør okkara stora livet okkara stora lattare komfortablar. De er ikke virre lykkevel. De betyr ikke lykkevel. De er bare lydel. Så de kunne vi godt lykke som bare drepa. Jeg halte til nekka av det ræveligaste som gong fyrs i heimen det. Og jeg vågner at om nøkker år så kommer etterkommende til åkken at sige
Og hva var det ikke ræveligt? Hva hoksa av ditt fire dykkon? At drepa bøten bare at det var lytel. At drepa fjora kvars menneska. Størsta folkedrapet i heimen og ikke ser man bare ved Syria eller Pol Pot eller Hitler. Størsta folkedrapet i heimen. 11. september kvante i Amerika. Og til at drepa er bare at vi kan gjøre løyve til åkken øron nekv beheiligere, lettere, bedre. Jeg vågner at ettertøyen for jeg ryster på høttet og sier, visste det ikke bedre, jeg husker det fire dykken, men godt er vi nå her kom til en ære støv. På samme måte så vidt husker nå at det er godt at det svørste i det har rettender. Det er godt at kvinner i det har rettender. Det er godt at jøder i det ikke vil ha tøynter. Vi ser ikke i det som er hendt, men kan samtidig gledes om er vi nu vidare bättre. Scott Klusendorf, han säger så här. Hun hatt avgjørende fire om to slags menneske eller ikke. En dvørker lika godt menneske, lika nekke menneske som en baby lika nekke menneske? När blir jag människa? Du människa där det 15 centimeter, 25, halva meter, 1 meter, eller det hatten som diskvalificerar foster till att vara människa? Kvärt det som diskvalificerar fostrene till att vara kattla eller till att vara respektera och behandla som människa? Hatt avgörande för om det är människa? Utveckling avgörande för om det är människa? Och 25 gammal typiskt klokare och starkare än 20 år gammal. Och en 20 år gammal har inte varit på puberteten och minne utvecklare fysiskt. Han som bara hållt människa? En 20 år gammal eller 5 år gammal hållt 30% människa och 100% människa? Har utveckling avgörande tutning för att definiera som människa? Det utvecklingen som diskvalificerar fostrene till att vara människa och till att få rätten till? Omkvarv avgörande? Nu vi inne i en hus. Hvis vi fäller en kyrkja, hvis vi fäller tom, vi så inte människa långt. Det steg vi befinner oss i avgörande fyra om vi kunde redefiniera det som människa och inte. Självan det inte. Men det som diskvalificerar fostrene? Det att det innanför bogen helden utanför bogen? Det steg som avgörande fyra när om att människa en människa eller inte? Det uthöj att det flyter steg att det blir en människa? Det som avgörande definitionen fyra när en människa blir människa? Avhängighet det som avgör fyra om du är människa eller inte människa. Folk som har Alzheimers eller Down syndrom, de avhängiga av plejo, mer än kanske några annars. De tar inte människa, de avhängiga av rökt. Egentligen en nyföringer som kommer tom, han ösnig avhängig av rökt. Han ösnig avhängig av hjälp från mamma sin. Han inte människa, tog att han brukar för hjälp. Tog att han avhängig av en nörs. Avhängig av det som diskvalificerar fostre till att göra människa. Eller kvärt det som ger att hette här, sådant här, det som diskvalificerar hette är det plastik. Men kvärt det som diskvalificerar att ett foster är en människa. Kvärt det som ger att det inte för rätten. Vad det som ger att vi ånder halta, att vi kan bara fjärna det, drepa det, som det passar sig åkken, så att åkara liv kan just lättare, bättre och rikare. Men Teresa, hon säger, hvis du inte vill ha ditt avfödda baden, kom till min vitt. Jag ska ta mig av dig, eller vid, systrarna skulle ta mig av dig, och vi skulle finna ett annat hem till det.
Øyne fyrt, og fyrt jeg hettar, ta heie, etter sistene som var til reso, retta 3000 bøtnon, og i India Calcutta øyne, vi er sia, at hvis tid ikke vil tekka deg, eller har mulighet for å tekka deg ned og grabattene, ikke drepa det, kom til okkom vitt. Verløgjen han er samstånd som du fløyre som kanskje ikke har mulighet til å få sine bøtten, ikke har mulighet til å dekke av sine bøtten, så er det øyne fløyre som er battleis. Det er øyne fløyre som ikke er adopterer. Og det var det som hun visste her på, at vi må ikke drepe det. Hvis du ikke klarer det, fullskyldigt, gjør oss det, og så skal vi finne hjem til det. Men Teresa, hun sier også nede her, jeg leser det lykke opp. I halte av største og ledgjeren av frie og idé er fossetøkka. Tutere krutsk med det battene noen. Og et bøgnløs mor er en skyldig om battene. Drype av sjølvare mammene. Om vi gautak at en mamma kan drepe en egna baden, hvordan kunne vi så fortelle øren at hei ikke skulle drepe en annan? Hvordan kunne vi samføre en kvinne til ikke at jeg kan fossetøkka? Som alltid må samførende ved kærløyga. Og minne oss selv vi også, at kærløyga mestrer sinna at djeva til det følest. Jesus gav enda hans liv og kærløyga til oss. Så mamman som omvokser fosterdøkka skal være hjelp til å elska. Det mestrer djeva til det følest. Vi henne atlanon, eller henne frutøy, er respektera livet av henne baden. Papen, hvor han så må øysne djeva til det følest. Vi fosterdøkka lærer mamman ikke at elska, men dreper henne egna baden for å løse sine trobløkker. Og vi fastedøkker over papen fortalter at hun nøddes ikke at jeg kan arbeide til badene som han har sett i verden. Tøyes handlukt at papen sitter en æra kvinne i samme trobløkker 17. Så fastedøkker fører bæra til flere fastedøkker. Og hvert land som gaudikker fastedøkker lærer ikke følelsene at elska, men jeg bruker herskap til å få dere vilja framtan. Tøy til den største øyleggeren av kærlega og frie fastedøkka. Da man snakker om fastedøkka, så kan det gjøre som man legger ned etter mammene, og kanskje litt pappa slipper undan til øyla for kjærst. Men verløgjen han, mamman teker avgjørende ansammødel. Hvis papen ikke fastedøkka og mamman ikke, så vil det ikke fastedøkka. Hvis mamma vil fastedøkka og papen ikke, mamma den som avgjør det. Da det sagt, så det nekve papar som har kort mammorna og i terravelige støv at velja fastedøk. Og tog det nekve papar som har vært seg utrolig avbralest og forkjærst og som har fotla medskilt og i tog avkjørende som mamman teker ansammødel. Så undan arbeid er det ikke sleppa, men det er stadig mammorna som teker avkjørende. Ronald Reagan, han sier ikke fornuftige ting. Han sier med landa, jeg har lagt til mestes at alt som er 4 fastedøkker, langko er født. Og han sier også, fastedøkker teker det løyve av opp til 1,5 millioner avfødde bøttene om året i USA. Menneskeretten da lovgava, som gjør enda hæson, for øynefer er at vidtidgen i kongressene. Og EU må ikke kvila til det henter. Utan så at jeg kan prekfast at det avfødda battene ikke er menneska, må vi verja til stratthenter. Og vi pura samt og vinon. Så langt som det ikke er prekva, foster ikke menneska. Så øya vid leta Ivan koma menneskanon, koma løyvenon til gauar. Koma ut i det her støvet, at det vil prekva, at det er ikke menneske, at det er noen andre menneske, så er støvene noen. Men så langt som man ikke prekver 4, at talen ikke er menneske, så øya vid at bergast 4 er verja løyv. Kvinnerettenter.
Ofta har sagt att kvinnor måste släppa råa över egen kropp. Och här har Hoa säger för det första, det hennes kropp? Eller det en annan kropp? Ett nytt liv i hennes kropp? Det att ha långt hennes kroppar som är rävriff? Eller det kroppen hon tja badnen? Påstående att en kvinna och på vägen här är det två kroppar, två mannaliv, en bad och en mamma. Och tog badne inte pastor av hennes kropp, men tror en nutje kropp. Så tar man säger att kvinnan ska röra egen kropp, så kan det gott ta fullt under till sättningen. Själv ska kvinnan röra egen kropp. Men hon ska inte röra i kroppen hon till badne och kjøene, som i løtene i busen og kjøen. Det livet har hun ikke reie av, for det om det her på et. Men som sagt, ofta har vi sagt at kvinnan skal röra egen kropp. Om det 20 jenter i färgen om året, slipper ikke röra i sin kropp. Ter vera drippnar och i måte tar jag vilja, kan man säga. Tannbötken i USA har flest fyra fruar fastodökor mannfolk och mellan 20 och 45 år. Som bara släpper livet ut sina lister, generationer, gör det som är hot till och släpper undan att det går apert att ha en filtron som kommer att han. Och i Kina är två tringar av född om bötten drönch. Två tringar. Men bara en tringar i jenter. Kvui till jenterna vill drippna med Olof. Och i India är det uppåt vers. Fastodökor ökar månande och möjliga till mammorna att få dejliga sjukor så som i skrabbarmön. Som mammor kunde inte få flera barn efter att ha framtiden fastodök. Så kanske det är 18-20 år gamla, det kan ha fastodök. Ta där 22-25 år gamla inte få barn, ber det inte till vägna där fastodökna som där tog. Möjligt för att efterföljande barn görs allvarliga sjuk eller dödja ökast månande efter att han i framtiden fastodök. Åtta veckor efter fastodökna enkra långt och 31% sin avgjør. Flere enn 40% av kvinnerne som kan fastodøke enkra da 17 løgnen. Etter kan ikke gjøre det i Amerika, skal ikke kunne si om det er galdende i fergen østen. Flere enn 40% enkra fastodøkene 17 løgnen. Så man gjør kvinnerne i mulighet, så man kanskje ut i desperate støvende som man er ut på, glæfisk. Ut i løtene. Men flere enn 40% av kvinnerne vil ha 17 løgnen enkrat. Og vil ha 17 løgnen, her 17 løgnen vil glede for om det er omgående finner til å ha mulighet. Flere enn 40% av tøymene som takker fastodøkene. Og tøy er den bjadna tjeneste at gjøre til han muligheten som da viser til så nekvar kommer at enkra. Ett av de argumenten som ofta har brukt om fastodøker til at ta en kvinna ved neitidgen, ta man sjølvan har muligheten til å skilja seg av i ta badne, som hvis badne vil gitt i neitøkene. Og man sier at her må være neitidgen, man vil nekka det realiase som nekka det oppfinst, og jeg kan slett ikke skilja mine støvene sjølvant. Og så kan man säga att det nämnt att herra säga to som ångan de hever uppleva det och ångan de kommer uppleva det, det nämnt att herra säga att ösen tej bötnene är människa. Ösen tej för gitna nejtöko är människa. Och det kan vara att det nämnt att mera säga till inte har utfört. Men det var inte det flesta av oss inne har vi inte utfört. Och tog kunde jag höra inne och som har hukt på, men kvärt säga så till kvinnorna som har varit utfört. Och man kan kalla näkran särfröring innanför akkurat det att öja baden att man blir på vägen av en nejtöko
som har at her kvinnorna som har vært utført til rævlig henting. Hva sier så ter som vita hva det snakker om. Og en kan gå oss av visste at her kvinner som tog og fosterdøkken og vekna neidøkken, visste mest som atler en kraut. Og flere enn 50% av tøymong kvinnerne melder ikke øren offren til at jeg kan fosterdøkken. Så det som har vært til støv, at her blir på veien døkken neidøkken, flere enn 50% av tøymong sier, kommer to til støv at du blir på veien av en neidøkken, ikke det kan fosterdøkken. Og det her vita hva det snakker om. Og så hittar det hinne bølgen om, det her som valgte at behalda badne, nå kom det ikke på her, det er ikke, men ut i bølgen om, som valgte at behalda badne, her enkra jeg ånkjenta, og jeg så kan ikke nedbønt. Ånkjen som behildet seg på at når han neitøkker, sier nøkker av skjøttene at hun enkreier at han ikke tok fastedøkker. Og atter her på et, malde og ter øysene til at behalda badne om for at komme i seg rævlige støvn. Så de som kjenner til det, de sier i ødelføren, ikke drepa, helder ikke, om badne vil gite, om det så rævlig om støvn. Vi sitter at noen statistikkene træt. Flere enn 50% av kvinnerne i USA satt da at det ikke hadde funnet noen opplysninger om det avgjør det tok. Flere enn 40% satt da at det neivan hadde tidlig fastedøkker om ikke det var oppmuntret av øren og i råkna laknen. Og her kjenner jeg øyne i fargen dømer og på kvinner som har vært oppmuntret av laknen. Ja, men du er så ung. Ja, men du er avgift. Ja, men du er under ubyggving. Og det har blivit spurt der, ettergjør til, oppmuntrer, rådgivner til, ja, det er utfor feltet så løsner, til tann målegan. Ja, men til nevnt det skiljer seg av etter. Og 3% satt da at det er du ikke tidlig at det er avgjørende hvis det er hadde finnet mer stål fra sin nærmest. Hvis det er en spekland her i Stoladøymon, så vil du 3% ikke tidlig fast døk. Og et annet argument som ofte blir brukt, det er at bøtten som bærer brek. At har man gjør en nakkakanning og finner til at bøttene bærer brek. At ta fastedøk i ordan. Hva sier så de som ute i støvene? Hva sier mammer at bøttene som bærer brek? Rittøvndren Randi Alcorn beskriver bok om et evne. Han har spurt kanna fellesskap i USA foreldren av bøttene som bærer brek. Og ingen fellesskaper som han var om gonger inn for fastedøkker, gonger inn for fjerne bøtten vi brek. Og jeg vil også si halvtid nesten at det første fellet med at det er brek av har meldt ut at ikke takka fastedøkker vegna til at bøttene bærer brek. Til sjølvande har bøttene bærer brek øysene retten til liv. Sjølvande er det ikke noe grunn å skilje seg av i. Og etter her man kan sige, nevnt at her sier, to øye ikke gang bøtt, du var ikke strev det er at bære øye bøtt som bærer brek. Og det passer, jeg vet ikke hvor strev det er øye bøtt som bærer brek. Men her mammene er at ta en bøtt noen som øye, så her mammene som øye bøtt som bærer brek, her sier ikke drepa bøtt som bærer brek. Og her vil jeg da snakke om. Og i USA er det 1,3 millioner familier som ikke atleier bøtt. Øysen nek vil røye tekka bøtt som bærer brek. Og i fargen er det mer fortalt at allmannastående har en løsning og bløvnen om at
förespåten skulle bort adopteras om det var nok familie i förjon som ville atlaja det. Og minnes med rett var det 280 familjer i förjon som bjöd seg fram til at atlaja baden. Jeg kjente jo opp her som bjöd seg fram, som ikke fikk det, og så var det utrolig skuffa, kjett, harma om at jeg ikke fikk det. Men 280 familjer bjöd seg fram til å være atlaja foreldre. Så trobeløgjen ikke større enn så, at det jo øysene nekv som gjerne vilja takka bøttene til seg. När fastodøk i Jordan? Ta mamman lusvanda, blåskjemt, neitøka, mamman ber brek, badne ber brek, åndelig mamma, fjalla 6 år en tjonarband, badne skoft kin, karriera, penkar, ubyggving. När det og Jordan? Hvis du kommet her til at du åpen for det, at foster møvelige en menneske, så vil jeg innerlig høyde av det om å lete Ivan komme batten om det går. Om at du, så langt som du ikke er samfunnet om at det ikke er menneske, veler å være lov. Og så til aller skjønnest. Grunnen vi teker fram evne om fastedøkker ikke for å gjøre øtlund høymon som har fram fastedøkker ringa samvisk. Jeg sier jo at det var 833 baden som var fastedøkken i førjon det sørste 19 årene. At 30 kommer så engrebollen, at 30 kommer så det som fører til Danmarskar, så taler vel hakkere enn heter, eller det som registrerer noe noe annet. Så taler nekv hakkere enn heter. Så det jo nekva forskar for foreldre som heva tidlig fastedøk. Enda mal til okkon ikke at hei skulle få ringa samvisko for det som de har gjort. Vi leser i Bibelen om vi gjort synden okkara, ta han god, ta han trofastor, og han rattvisor, så at han fyrer okkon synder okkara, og rønsar okkon fra atlare euratvis. David drep, ble fyrtjøen og brukte det godt. Moses drep, ble fyrtjøen, ble brukte det godt. Paulus var vitla støyna, ble fyrtjøen, ble brukte det godt. Det betyr at vi skulle være ut av drepa, for jeg ble brukte det godt, og det god brukte østnek som ikke drev på. Men God kan fyrtjøva, og han kan fyrtjøva så fullkomeliga, og rensa så fullkomeliga, at det som om at ångat gjør hent. Jeg vil vaskaje kvitt som snø. Og tog skulle vi vite det, det onker her som hever utført deg, så skulle vi vite det, at det kan være 24. Og det vil være 24 under fersle hans herre, og byr om 24. Gjøttet den synder, og letter han rønnsatt. Og så kan du ganske bruke tog erfaring til å avvære ånder om å gjøre det samme. Det det som vi vilja. Vi vill ikke tala dom eller tala mistreste nere til som har vært utført i. Men vi vill fyrebygge at det hender atter. Det det som enda mal. Amen. Så halte det over høvet til spurningar. Jeg vet ikke om skal ta årgjøren. Så du kom inn av det, Annek. Du sier til dømes at du sier om Alzheimer, Down syndrom, at de har bruk for hjelp, og samme som at badnereisen har bruk for hjelp. Men hvis du lukker gjøre med sin til kaldan og kyniskan, altså hvis foreldrene får vite i 12. vik at badnereisen at det her verer menningar tærne og til. For ångat jeg klarer, så derfor alle helst ångat jeg bløver til att kunna göra det samma som vi. Vi ser nu ger med också kallt an kunna ska det så inte bara bättre för barnen att inte släppa leva. Och så kunde jag också med just med lugga kallt an kunna ska. Jag visste nu barnen blev multihandikappade och 12 år. Det lever 11 år normalt och i 12 år kommer det ut från färslovan och ett landa och blir kommer sig en rotlostöd i ett landa.
Skulle vi så ikke bare fjerne der, det er så bedre at jeg bare dør heller enn å leve. Väl svära. Näkas med en spurning. Så du kommer åter in att andra igen. Nu vi som tryckvande, vi kan ju för alla flesta och om kan inte in för första döka. Men jag tar spela lucka som kvätter och och uppåt. Vi som kanske stanna utanför det. Hva kunne vi gjøre for at bøta fyres ned? Jeg tror vi har en grunn til at hele lakka fra trusnir i 30 rådgivning, opplysning. Jeg tror vi at det arbeid som provider vi gjørst, gjør mon. Og jeg tror vi framhaldande øya at kunna om det, rådgiva, opplysa og få bådskapen ut. Jeg tror vi virkelig at jeg halde at særkjen av hverja mannaløyv er så gau, og så klar, og så grøy, at jeg vant jeg nekk folk som geng inn for at jeg har fått døkka, det er kanskje tog at jeg omgang har sett seg nødvendig mal. Jeg vant jeg hvis folk seta seg djupt inn i malet, så vant jeg de fleste er med det. Og tog trykk vi er vidt, vi har opplysa, vi har kunna, vi er bia, vi at grøya folk ifra og så videre. Trykk vi kunne være vidt til at få at han bådskapen ut er sjølvande og jeg vil være mannaløyv. Så jeg trykker vi som trykker i øyne, eller alle vi som er møter at drepa, og jeg kunna om, begge innenfor i akkurat skoleklassen, arbeidsplassen, ærestener, kunna om løyve, mannavire og verja mannaløyv. Og jeg trykker vi virkelig at bådskap som sagt, han er kristallklart øye utlever med det mine fætan. Ja, takk for det. Nækast med en spurning å si at hva kan så si vi en kvinne som hevet ikke fosterdøke, men som engrada? Og da også jeg innenfor, altså nå også jeg akkurat innenfor samkomna, men eisene utenfor, ja. Nu snakker jeg om 4 djemegøyane, og nå også jeg lukket tungt å si akkurat, lukket som, hvis man sier innenfor samkomna, som ordentlig sitter og har vilt av det. Jeg tror vi nækker det rævlige som man kommer ut for det. Det er kanskje det her at man teker en fosterdøke og i en desperatare støve, her man ikke sa noen annan ut ved. Og så hadde jo døy noen kommer til samføring at tale om hver med mennesker. Og jeg har vært vidt å dripe. Og nå har jeg baden kommer vi skjere gammelt til et landa. Og som det ble sagt til Johanne, at det ikke bare utenfor framkommer, at det er så hand i østene inn i samkommen. Og her vil jeg si at God kan og vil fyrirgjøva. Vi har sånne dømer og på så rævelige hendinger i Bibelen. Her God rønser 100%, fyrirgjøver 100% og gjør okken høve til nødja byrjan. David, han fram til hår og mår. Stjål kona, sendte mannen ut fremst av dødja. Hår og mår. Og ble fyrirgjøven med et Guds hjärsta. God kan og vil fyrirgjøva og rønsa. Det har tog Jesus døy av Golgata. Det var 4 okkara synder. Det er større, det er små, det er kjennlige, det er okjennlige, det er rævelige, og det er okkara egen ikke så større. Jesus døy av Golgata 4 akkurat okkara synder. Og tog er ikke meningen av folk som har vært utvist som rævelige, og har tidligere så rævelige avgjør, at de nå bare skulle legge seg av gråta og ganske dødja. Det er absolutt ikke Guds vilje ved tøymon. Guds vilje ved tøymon er at det er møter Guds fyrirgjøving, og at det er søgjane livet et liv hans herre vilja fram etter, og ikke etter etter. Så er det anker som er utvisning her, ikke gjøv opp, men ferdig god, fa fyrirgjøving, let Jesus rønsa det, og han så av fram. Og jeg vil også si at jeg fer til rådgjøving, fer til salarøkt, tjatt noen hyra preste, fer til salarlige professionelle hjelp, tjatt tøymon salarfrøyng og anna. Takk om måte til hjelp som
Bäge professionella folk och som god och som hyrar och andra samkomne kunna ge. Inte bara de sammaller. Tack för. Ja, tack. Så att som läskilt där så det pura frukt i Hollande helt upp till det är en 4 och det en kvinna som gånger och 20 så ösne helt förbi nutjena manna hvis det är i Holland. Och i förrjun det så att en kvinna kan föra till Danmarkar. Men fastdökarna i förrjun öljande fru på tammatan att det upp till 16 vecka och man ska ha underskrift från en lackna och en serlackna. Och det är lacknar som säger att jag sätter mig inte som domare i virus ner, kvinnan ska röra äkna kroppen och tog se där allt och ja. Och det är också några serlacknar som ser det samma. Så först till den rätta lacknan och den rätta serlacknan, ja men så det egentligen frifastet och förrjun. Tog att det kräver två underskrifter och några ger underskrift alltid. Så i förrjun det nästan, kan man säga, fri upp till 16 vecka och här vi friare än till dömes Danmark och Nederländerna, Sverige och Italien. Tog att nästan fri upp till 16 vecka. I förrjun här standa några regler för när det löft, löv mot löve, och mamman breka. Här standa några ting när det löft. Men så åtta av en punkt någon att mamman inte förfällar sig rabatten någon. Och till punkten kan bodjast som man vill. Så lösnar att under till punkten kunna nästan alla grundgivningar körast. Så först att rätta lacknan och rätta serlacknan eller skriva, akkurat man vill vänta. Så först då alltid till urstet du vill häva. Och då har vi nästan friare fastöklov än nek underland runt om och. Men så kan det också gå komma till ankra lackna som öle ofta vill säga nej. Så det är annan på kvann lackna man vill affära till. Ja, som är skilt av någon så kan en kvinna till åtgårdspunkt för Danmarkar och få fast fram till Danmark självt över härste förrän, ja. Men jag är också säker på att så vill det till kanske vara lackren för sig det var ett lätt. Så hade vi gevar Raymond Langård ett stora hånd. Ja, tusen tack för det. Det var ordentligt gott. Fantastiskt att vara jag sa det här. Så jag kan se allvarsamt det är. Ja. Tacka dig Raymond för att det här och tacka för att du vill vara här ikväll. Tacka Iktos för att du vill vara här. Och Arne Färra så kunde det ganska lycka stäcka åt en kaffemån eller kaka eller vad det är. Och annars eisne och för om man gör det här som så jag provida här en utland bas här nere. Här kunde du få material och få mer vitt om även hvis du vill. Ja. Så ja, vi tackar för Jakob. Amen.